Jeg heter Jon Guttu. Jeg er også utdannet arkitekt en gang i tiden. I 1968 gikk jeg ut fra NTH. Men jeg har jobbet som forsker store deler av livet. Så jeg vil vel se, dette er veldig interessant faktisk, at man ser ting fra på så ulik måte. Og min måte å se det på, det er vel enda en som skiller seg fra de andre. Jeg har snevret inn problemstillingen litt fra å være, hva var det det sto egentlig? Rammevilkår for boligbygging. Det er et veldig vidt tema. Jeg har snevret inn til å bli forutsetninger for boligkvalitet. Det er først og fremst det jeg har jobbet med de siste årene. Og det har vært knyttet til det som bygges sentralt i byene. Og det jeg bygger på, det er to rapporter. Det er, som vi har skrevet på Niber, vi har jobbet med dette en god stund. Det ene, den heter For tett med vett. Og det er en gjennomgåelse av 27 boligprosjekter i 4 norske byer, ikke Oslo, men de andre 4 store. Og målet var da å finne forbilder. Og vi fant 3 prosjekter som vi kunne betegne som forbilder, og 1/4 som var nesten forbilder, får jeg si. Men så var det veldig mye dårlig. Det var først og fremst utearealer og forholdene utendørs vi skulle se på. Så gikk vi videre og så på boliger innendørs. Det er ikke så veldig mange boliger vi har studert. Det er 16 case i 3 norske boligområder. Et ute på Bjørndal, og Pilestredet Park, og det som heter, ja, det ligger i Nydalen Allé, heter det. Så vi har litt resultater av hvordan folk ordner seg i disse små boligene. Det var poenget med den siste studien da. Og det vi fant, eller har funnet, det er at det er først og fremst 4 tema som vi mener er forsømt, og som man må gjøre noe med. Jeg skal nevne det litt kort først, og så skal jeg snakke litt om hva man kan gjøre for å forbedre situasjonen på disse 4 temaområdene. Og det første temaet, det er dette som også Bendik var inne på, nemlig at prosjektene profiterer på beliggenhet uten å gi nye kvaliteter til byen. Disse nye boligprosjektene legges ofte i sjøkanten med utsikt utover vannet, eller de ligger til elver, Akerselva for eksempel, eller Alnaelva, Sandvikselva, alle disse syv elver vi har i Oslo-området, og nyter godt av det, men hva gir de til byen? Det er så ymse. Sånn som dette i Valdemars hage, det er jo da også et avstengt område, såkalt gated community. Men like fullt så nyter de da utsikten over denne grønne, blågrønne åren gjennom Oslo. Hva tenker jeg på når jeg sier at det skal tilføre byen kvaliteter? Det kan være veldig forskjellige ting. Det kan være rett og slett muligheten til å spasere gjennom et område, sånn som man kan spasere gjennom Pilestredet Park i dag. Det kan være funksjoner som byen rundt har behov for, ting som trengs i området, og som dette nye kunne bringe til området i byen. Det kan være lekeplasser, og det kan være butikker, det kan være andre typer lokaler som trengs. Og det ser vi veldig lite av, eller har vi sett veldig lite av i denne studien av de 28 prosjektene. Stort sett så ser man, i beste fall så ser vi at det er leiligheter i første etasje med utsikt til gata. I verste fall så er dette lukkete parkeringskjellere med tette vegger.
Og det er jo tilfellet veldig mye langs sjøkanten, da, siden man har, ofte har et problem med vanninntrengning i kjellere. Det koster da mer å legge parkeringen under bakken i stedet for å heve det opp en etasje. Den andre tingen jeg vil ta opp, det er tettheten. Og den høye tettheten, den blokkerer både for innvendige og utvendige kvaliteter. Innvendig så dreier det seg om lys og luft og utsikt. Og man kan da selvfølgelig innvende med en gang at er dette så viktig for moderne nordmenn? Da vil jeg si les boligannonsene og se hva som understrekes i boligannonsene. Det er lys, luft og utsikt. Utvendig så sier det seg selv at det blir veldig liten plass til ting som burde kunne få foregå utendørs. Det blir vanskelig å skjerme leiligheter i første etasje. Det blir liten plass til lek og uteopphold. Og en ting til som vi ser her, det er nye major dette her. Det er at disse betongdekkene, takene på garasjene, ofte har et veldig tynt jorddekke i beste fall. Ofte er det bare en ren betongflate med helle på. Og veldig sjelden, faktisk bare i noen få tilfeller, så har vi sett en jorddybde på 80-100 cm, som er det som skal til for å få en levedyktig og høy vegetasjon i disse nye gårdsrommene. Den tredje tingen, det er professor Svensen, som her nyter utformingen av samme nye major. Det er en utforming av uteareal som vitner om lite tanke på bruk. Det er veldig beskjedent sagt. Jeg vet ikke om det er landskapsarkitekter, arkitekter eller tekniske tegnere eller utbyggere som har tenkt dette her, men det er veldig dårlig tenkt da, i forhold til hvordan folk ønsker å ha det på en møteplass eller et fellesområde utenfor boligen sin. Og dette er ikke enestående. Vi fant det samme i mange prosjekter. Man tenker, i beste fall, tenker man estetikk. Man tenker veldig lite på bruk. Det er benker som settes opp på sinnssvake steder. Det er kalde benker å sitte på. Det er benker uten ryggstø. Det er plantekasser i rustent jern som ligger ca. en halv meter over bakken, og som blokkerer alle muligheter for å spille badminton eller krokket eller den typen ting. Og det er da plassering av ting rett utenfor folks stuevinduer. Så her er det en del å ta fatt i. Og så det siste av disse fire temaene, det er at vi ser et stort antall leiligheter som ligger under rimelig minstemål. Og det har Bendik vært inne på. Vi har da sett på disse boligene, de tre prosjektene jeg nevnte. Dette er da det som heter Solsiden da, oppe i Nydalen Allé. Og dette er jo ikke noen spesielt dårlig leilighet, sånn sett i forhold til hva som bygges rundt omkring. Men det er en veldig typisk leilighet, det er en ettromsbolig. Og en sånn bolig, den vil fungere veldig bra som en studenthybel. Og i mange tilfeller så bor det studenter der, på BI eller andre steder, hvor foreldre med god økonomi har hjulpet denne studenten til en første bolig på boligmarkedet. Man har liksom kommet inn på boligmarkedet. Men sånn som i dette tilfellet så bebos dette av en enslig person i 60-årsalderen på permanent basis. Og da blir det noe helt annet med denne sovealkoven som ligger her, og han har liksom ikke ordentlig plass til noen sofa og spisebord, de utelukker hverandre. Man har godstolen her sånn, og man går gjennom kjøkkenet da for å komme inn. Og så er det sånn som flere sier, at om sommeren kan de også ha gjester.
Og da det uteselskap. Kjøleskapet, som vi ser, det plassert her borte. Så det den har 34 kvadratmeter. Vi har sett boliger helt ned i 24, som Selvåg har bygget ute på Bjørndal. Billige boliger. Disse ikke spesielt billige. De er billige, de er ganske dyre boliger. Ok, hva skal man så stille opp med, eller hva skal vi gjøre? Jeg har vært deltaker i byboligaksjonen, og vi har kommet med en del utspill til departementet, særlig både kommunaldepartementet og miljøverndepartementet, for å få dem til å ta opp denne situasjonen. Og noe har vi faktisk oppnådd. På statlig nivå så har vi da argumentert for at man bør innføre en minste standard i TEK som definerer først og fremst brukskrav ved siden av tilgjengelighetskrav. Det jo sånn nå at tilgjengelighet har fått en veldig god plass, stor plass i TEK. Og det et kjempestort framskritt, særlig dette med heis i boliger. Men tilgjengelighetskravene de der uten at man har innført tilsvarende brukskrav eller krav til bruk av boligen. Det betyr at det nå tilgjengelighetskravene som definerer størrelsen. Men så lenge man ikke har krav til bruken, så kan man få denne situasjonen med ut med bokreolen og inn med rullestolen, som Lene Schmidt har formulert det. Det vil si at man dropper en del møbelgrupper, møbler som alle mennesker egentlig synes de trenger, men man får da plass i rullestolens snusirkel. Og det betyr jo i praksis da at de som skal bo der og rullestolbrukere, de får ikke de helt vanlige møbler, sånn som spisebord eller sofa. Så vi mener at TEK også må stille krav til vanlig møblering eller brukskrav. Vi mener at man også bør innføre et krav til et minste uteoppholdsareal på statlig nivå. Og det jeg nevnte at vi har oppnådd noe, det var jo Meltveit Kleppa, vi hadde møte med henne. Og da hun hørte dette med sol på uteareal, så sa hun da, ja, sol i den må vi ha. Og nå står det faktisk at det skal være sol på utearealer i TEK, eller det i bygningsloven. I hvert fall så det nå lovfestet. Så det var jo vi da veldig glad for, men dette ikke spesifisert på noen måte. Og hva det innebærer at det skal være sol på uteareal, det kan jo være et lite solglimt en gang i løpet av året. Så krav til solbelysning, det må vi få med. Og dette med minste boligstørrelse. At man kan nå bygge så smått som ned til i hvert fall 29 kvadratmeter har de funnet ut på Byggforsk. Og fremdeles det da tilgjengelig bolig, og det tilfredsstiller TEK. Og det etter vår mening for lavt. Man har jo ikke på statlig nivå hatt noen eksplisitt minstegrense for boliger, men man har hatt det på kommunalt nivå. Og hva bør gjøres av Oslo kommune? Det har ligget en uteareal norm i kommunen i rådhuset i 2 år nå, og 1 år før den lå den på plan- og bygningsetaten. Den ikke kommet videre til politisk behandling. Denne utarealnormen den definerer da faktisk en del krav, sånn som avstand mellom blokker, som skal være minst 17 meter, og forholdet mellom det horisontale avstand og høyden på blokken skal være en viss. Det ikke noen veldig strenge krav, men det krav som sannsynligvis vil resultere i litt at man, et slags sånn sikkerhetsnett i bånd når det gjelder uteareal. Og vi har da argumentert overfor byutviklingskomiteen at dette må de se og få vedtatt. Så det jo da kravet til Oslo kommune,
Og i denne normen så ligger det også da dette med markdekke på lokk, som egentlig er en veldig, et veldig viktig kvalitativ egenskap, både for å få opp det planter og store trær rent visuelt, men også når det gjelder fordrøyning av overvann, og når det gjelder klima i et sånt tett boligområde om sommeren. Det kan bli forferdelig varmt og dårlig klima, og dette vil planter kunne gjøre noe med. Og vi, et øyeblikk, så kom, romnormen som Oslo kommune har hatt, den forutsetter jo at halvparten av boligene som bygges i de indre fire bydeler, og for så vidt i hele byen, skal være minst 80 kvadratmeter. Denne ble vedtatt for 4 år siden, men den er ikke etterprøvet. Vi vet ikke om den fungerer, og det vi ser av resultater i praksis tyder på at de ikke tar den så veldig høytidlig. Kan jeg holde på 2 minutter? Så er jeg ferdig. Hva bør gjøres av utbyggere? Altså, de bør rette presset mot rammevilkårene i stedet for å rette det mot kvaliteter. Vi har inntrykk av at utbyggerne hele tiden presser på kvalitet mot tilgjengelig bolig og så videre. Men de er litt opptatt av at rammevilkårene også kan påvirkes politisk. Så de bør snu seg rundt og gjøre noe annet. De må profesjonalisere sin egen næringsgren, slik at vi får utbyggere som tenker langsiktig, og som tenker at vi skal bygge boliger lenge og trenger et godt renommé. Og de må bevisstgjøres på kvaliteter, og de må ha ambisjoner for sine egne prosjekter. Disse tre gode prosjektene som jeg nevnte, der hadde i alle tre så hadde utbyggerne villet skape gode prosjekter. Så det er helt klart en forutsetning. Og det siste, hva bør NAL og NLA gjøre? De bør bli mer synlige i samfunnet, blant annet i media. Og vi er jo veldig glad for at nå dette blir satt på dagsorden her i NAL, men også dette med å skrive i avisen og få inn en annen stemme enn utbyggende stemme. Og de må etterutdanne sine medlemmer. Det er veldig mange som har både gått på skole og prosjektert i mange år uten egentlig å ha den der barnelærdommen om bolig. Og de må sørge for at boligprosjektering har en sentral plass i utdannelsen. Både i de tre arkitektskolene vi har. Og det ser ut som at det skjer en bevisstgjøring der.